jeg må jo si, fantastisk forestilling. Den er ganske eksklusiv. Det er bare plass til 90 mennesker der i salen. Ja. Dere er helt tett på. Stemmer. Hvordan reagerer barna på den fortellingen? Du har jo vært ute på tur nå. Ja, vi har vært mye. De er helt fantastiske. Ja. Det er jo, de har et så enormt engasjement for historien, for det å være på teater igjen. De er ganske sultne på det, merker vi som har vært ute en stund. Og deres engasjement gjør jo dette veldig, veldig verdt å spille. Det er en forestilling som er ganske interaktiv. Barna får lov til å komme og være med, delta hvis de vil. Og den er ganske skummel. Så de er tøffe. Vi ser mye barn som setter seg litt tett inntil foreldrene sine, men de er så på vårt lag, og de jobber så med oss i forestillingen. Så de kommer seg liksom alltid helskinnet gjennom det. Jeg har jo sett det noen ganger, og får alltid den klumpen. Jeg vet jo, jeg kan jo historie. Jeg har holdt på med det der i mange år, med Mio, og bearbeidet det i mitt indre. Men altså, det er de voksne som griner og snufser tydeligst. Ja, det er det. Ganske mye av det også. Ja. Men jeg tror mange blir litt overrasket over at en barneforestilling er såpass... treffer den nerven, og at de kanskje ikke forventer det av en barneforestilling. Men det er jo en tematikk her som handler mye om familie og de nære og kjære, og det å gi slipp, og det å miste, og så finne sammen igjen også. Og når da disse barna som får lov til å være med på scenen går inn i de røvede barnas sted, så er det mange foreldre, og onkler og tanter og besteforeldre, som snufser høylytt. Det kan anbefales å snufse høylytt etter å sette en forestilling. Dere er jo så nærme som vi er nå, enda nærmere også. Det, altså, det burde jo vært sånn nærhetsteateropplegg i Norge, sånn at vi kunne reise ut med sånne små forestillinger helt nærme, og ikke miste hverandre av syne i store saler. Men det er i hvert fall, den skal snart på turné, 23. august. Det er jo rett rundt hjørnet, og du gleder deg til det. Jeg gleder meg. Ja. Se på meg, jeg gleder meg. Det gjør vi,